Nils Teiper, her overlates ingenting til tilfeldighetene, det overlates til teipen. Tar jo en low pass, ja. Den klarte jeg ikke helt å følge, men... Tar du en landing, eller? En lovpass først. En lovpass først. Ja. Ja. Det er ikke lett å følge. Stopp! Så det är bara att ta det upp och se. Jo, det där finns alltid. Ja.